Hallo og velkommen til en ny video på min kanal, og i dag er vi tilbake igjen med Footdraft igjen, alltid Footdraft. Men i dag skal vi prøve å få tag i 1-8 draft. Vi gjør bare en gang, jeg er ikke bare waste coins og points på shit her. Prøv en gang, hvis vi ikke får det til, greit nok. Det er en video likevel. Veldig kort video, vil jeg tro, jeg har ikke gjort den ferdig, men jeg vil tro det er en kort video. Da er den du vinner. Du får ekstra vinger. Vi får slette mann, men det er jo vanskelig, men det funker. Oi, sal... Bale. Nei, Bale 89. Bale 89 kort. Ja. Oi. Kausemann. Det blir veldig merkelig lag, ja. Selvfølgelig. Vi måtte selvfølgelig få en som bryr opp det laget vi vil ha. Vi tenker på her. Come on. Kono. Kono Funke. Høyre mitt. Kan vi få Messi? Ja, oi, satan det på meg. Ingen passord i laget. Nei, men det er bryggene. Robin. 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 Robin, kom an. Vidal! Er det han? Godt du kan. Så går du. Prestro med NG, han er sånn. Inform. Det var han du kan ha. Nei. Nei, godt du kan ha vann. Godt du kan ha vann. Nei, han er hyper, han er ikke godt. Ja, ja. Nei, Royce. 72, kom an. Det er fan shit så langt. Kom an. Hva er det her? Hva er det her? Sånn seriøst, hva fanken? Jeg blir heldigvis på meg over 180. Ja, ikke sant? Rens! Der er det rett opp i taket. Han får mer kjemi der, what the fuck? Ja, ta den der. Ja, ikke henne. Ok, jeg vil gå her. Jeg tenker ikke for sånn fisk. Fisk på Kyrgios. Stemmer det. Takk. Så er vi... Neste... Neymar! Satan! Du med Robin. Da bytter du. Ja. Så Neymar på det, ja. Ja, samme. Det ser greit ut så langt. Vi er for høyt, du drar bare på noen Neymar. Du fikk jo ikke rumpa eller noe. Men liksom... Helvete! Perfekt. Deilig. Det er noen av han som blir kjemi da. Keeper, kom an, få en toltid, sier jeg. Spansk. Og helvete, alle spanske. Men ikke noen andre alligevel som tenker jeg bare leis. Det vil du ha nå. Midt i vurdering til nå. Ja, men det er til nå. Vi vil ha Messi, for han linker med Di Maria. Og så vil vi ha Iniesta. Så er jeg fornøyd. Eller Enzo Perez. Ja, men det er ikke så fan. Jo, for han linker opp til Di Maria. Ja, men... Ok, ja, kanskje. Men han er ikke så cool rett til nå. Nei, men så har du de andre veien. San Jose. Doing it for the rating, ikke sant? Come on. Yes! Balle! Gerrit Balle, herlig. Sabre for rating. Også Parejo. Ja, satan meg. Du, det her er hjemme. Vi får Gaia. Nei, nå må du tenke høyere streiter nå. Ja, nei nå. Kom an. Fyr på. Benatia. Benicia. Nei, Miranda. Det er Benatia. Beste. Kom an. Kom an, pusse en link om hva som er tilfellet nå. Åh, det sank en i rating. Ja, men vi får midfield shit. Vi trenger bare innpå den shit, sånn. Så, hva kan man få den inn? Helvete, vi har 89 sånn, det er den. 89? Helvete. Vi trenger det 80, jeg tenker. Messi nå, han er ikke skadet. Turan heller ikke det. Tenker jeg formen, for han er for mye, det. Jo. Nei, vent, nei, jeg tenker Turan tilfellet med å få en spiss fra det liga. Kom an. Sanchez, er det det? Alexis, har du spiss noe som er god? Spiss? Du har ikke spiss noe, da. Det er jo rent. Det beste her er jo Casilla. Så er det ikke på Fischer. Fischer innpå. Og 1C. Vi har sær 89 rating. Nei, vi har 188 nå. Åja, det stemmer det. Men kemien er ikke farlig for en tegn, men i dag. Det har vi jo greid ut nå. Nei, vi er glad til. Vi bare... Det er ikke sikkert det. Det er jo for mye som får han ganske... Hvis vi får han nøver nå. Det gjør vi.
Vi får åtte vi. Ja, men du hadde 100 kjemi i sted. Men du, ja, du hadde han 8. Ja, men han får ned rating her, jo. Du sier han, du kan prøve. Prøv. Men jeg får, hvis jeg bare får spansken, så kan jeg si. Det er bare, hvis jeg får spansken nå, så får vi ingenting. Men hvis vi får ligge... Vent. Ja. Nei, 100, nesten. Og så vi får en fra... Hvis vi får en annen tid, så får vi gjør Di Maria 20 kjemi, som er mye bedre. Så! Vi klarte 100 dotter draft, og fikk 12 for deg. Oi, oi. Vi får... Er ikke det det beste du kan få? Jo. Nei. Nei. Fortnite. Vi mangler bare, jeg vil si vi mangler midsommer, tross var ikke særlig bra egentlig. Neymar, Di Maria får selvfølgelig ikke få kjemi, men det er bra deg vel. Ronaldo, Neymar. Nei, så vi får egentlig, vi får en tote i hvert ledd, vi får en i midtbanen, vi får en. Ikke keeper. Ja. Ok, men da var det for denne videoen, det var en veldig kort video, men jeg håper dere ikke har sett. Dere så da et 100 rated lag. Så hvis dere liker det, trykk thumbs up. Hvis dere vil se mer, abonner. Åh, ha det veldig godt!